Så NRK sendte i sort-hvitt og farge. Hadde du en sort-hvitt mottaker, så fikk du se alt i sort-hvitt, men du kunne også se fargesendingene uten farge. Gevinsten, ikke fullt så klar. I dag har vi fått såpass gode skjermer at det er en klar gevinst. Du er villig til å ta denne omskiftingen. Men det betyr jo at hvis du hadde gamle filmer på VHS med dårlig oppløsning, så kan du nesten ikke se det i dag, for det blir grøtt. Så du måtte skifte ut videospilleren din, og så videre. Men denne HDTV, man trodde jo man skulle klare det tidlig på 80-tallet, det måtte mye bedre utstyr til, og mye lavere priser for at folk var villige til å ta den overgangen. I dag har vi samme problem med digital radio. De ser jo at de skal skru av FM-senderne. Hvis halvparten av de som hører på radio bruker digital radio i 2017. Problemet er at det får ikke de til. Veldig mange som hører på radio i dag, hører på radio med FM. Samtidig er det et veldig kostbart å opprettholde disse FM-senderne, nye og gamle. Og siden man hele tiden har regnet med at de skal gå ut, så har ikke man oppdatert utstyret. Så det her er utstyr fra 70- og 80-tallet som går og kverner langt utover sin levetid. I tillegg, så hvis man da tar vekk FM, så vil man frigjøre store frekvensbånd, og det kan man bruke til andre ting. For vi snakket om sist, så digital radio kan du sende på samme frekvensbånd i veldig mange kanaler. Du bare filtrerer ut hva du er interessert til å høre på. Og det klarer du fordi kapasiteten er så høy. Så digital radio har vi et problem, men den måten de har tolket det på, de sier at hvis du hører på radio via mobilen din, så definerer de det som digital radio. Og siden veldig mange hører på radio via mobil eller via internett, så får du mange digital radiomottakere der. Så det er ikke så veldigvis så veldig mange som har DAB-radio, men sannsynligvis vil de skru av dette her FM-nettet en gang. Problemet med biler da, da må vi begynne å kjøpe nye radioer til bilene våre, hvis du fortsatt skal høre på radio da. Programvareutvikling, vi startet med maskinspråk. Hent innholdet i celle 10 i lageret, legg det inn i et register, A-register i maskinen. Adder 5 til det tallet som ligger A-registeret, og lager hele skiten i celle 11, står det her. Fikk vi Fortran, en forløper til Visual Basic, B er lik A pluss 5, samme som det. Maskinen holder orden på hvor A og B ligger henne. Vi slipper å fortelle hvor de ligger. En dramatisk forbedring. COBOL skulle liksom være litt mer lesbart. Add 5 to A giving B. Det forsvant ut. Så har vi Visual Basic og Java, og så får vi komplette utviklingspakker som Microsoft Access, Visual Café og så videre. Der språket bare en bit av det hele. Den utviklingen har vi vært gjennom. Så har vi et hav av standardprogrammer. Operativsystem DOS, utviklet av Microsoft i 1982. Unix fra 1968, utviklet med Bell Labs. Windows, Microsoft-produkter vi kjenner. Linux, Linux Torvalds som laget det. Og det er forløperen til veldig mange operativsystemer i dag. Blant annet Android har mye å hente herfra. Så de henger ihop. Kontorpakker, Microsoft Office, Open Office, tegneprogram, AutoCAD, profesjonelle 2D-3D tegneprogram, webbrowsere, Internet Explorer, Firefox, Safari, Opera, Opera for mobil, Safari for Apple, og så videre. Og selvfølgelig Google Chrome. Kom inn i listen her. Så har vi ERP-system, Enterprise Resource Planning. SAP er det helt store her. Barn fikk en del problemer. Dette er tysk, dette er hollandsk, og så har vi masse amerikanske, men SAP er nå nesten blitt enerådende. Det er systemer som kan brukes til alt, modulære systemer, du setter de sammen og du tilpasser det til hvert enkelt formål. Hydro bruker SAP, Statoil bruker SAP,
De brukte 1 milliard kroner hver på å installere SAP og få til å gå i deres organisasjon. Så det å ta bruk et ERP-system, fryktelig kostbart. SAP, en grunn til at SAP nå er mye brukt, det er at ingen stoler på det amerikanske systemet lenger. Etter at det ble klart at NSA overvåker alt av forretningsdata og data for alle typer datasystem, så er det veldig mange firmaer som ikke tør å bruke amerikansk programvare. Så det har blitt et hemsko for amerikanerne. Og Google og Microsoft og andre er veldig bekymret, fordi at, som sagt, du kan tro at kineserne overvåker deg, du vet at amerikanerne overvåker deg. Nå sier amerikanerne, vi bruker ikke disse dataene her forretningsmessig, men det er det ingen som tror på. Amerikanerne sier vi bruker det bare turistbekjempelse, men det tror ingen på, så derfor er SAP blitt number one choice for mange enn. Det er tryggere å kjøpe noe tysk enn å kjøpe noe amerikansk. Vi har et veldig godt tilbud på sånn hyllevare, blant annet som apps. I tillegg så har vi open source kode, kildekode, ferdig moduler i mange systemer. Hvis jeg ønsker å lage et program i Access som viser video, så er det en ferdig modul for å vise video. Så du bare drar den inn i programmet ditt, og så kan brukeren klikke på den, og så kan du vise video fra hvilket som helst type format. Så du trenger ikke programmere alt selv, veldig mye laget før. Åpen kildekode er der fordel at du har kildekoden, så du kan tilpasse den til ditt formål. Veldig mange utviklingsfirmaer, Bovee eller Bonds Webstep eller hva de heter, de bruker veldig mye åpen kildekode. Slipper du finne opp hjulet på nytt igjen, du henter en kode fra nett som du tilpasser til ditt formål og bruker. Fordel med kildekode er at du også kan sjekke at koden ser fornuftig ut, at det ikke ligger noen feller i koden og andre ting. Fornøyde brukere er et stort problem for de som utvikler. Hvorfor? Vi klarer oss med tidligere utgaver. Oppgraderer ikke. Jeg har vært gjennom alle Windows-versjoner, og jeg bruker på den bærbare PC-en min, så bruker jeg Windows en eller annen 2010-versjon eller noe sånt. Men på kontormaskinen min så kjører jeg fortsatt XP. Kostnadene ved å gå fra XP til Windows 2010 er dramatiske. Jeg må bruke uker på å reinstallere program. Så det er litt konservatisme, men litt at jeg ser ikke hva jeg får igjen for å gjøre den flere ukers jobben. Og XP fungerer utmerket. Et problem er at Microsoft oppdaterer ikke XP lenger. Mange kritiserer Microsoft for det, men det er klart at Microsoft må få lov å lage nye versjoner. Men det er en kostnad for meg. Men det jeg har gjort er at jeg installert noen annen sikkerhetsfunksjon. Så koster det 300 kroner året, så jeg bruker i tillegg. Så da er det der jeg var. Så slipper jeg de stadige oppdateringene fra Microsoft. Det er en fordel det også. Så problemet er, vi blir fornøyd, og så blir vi med det gamle. Office 2003, den bruker jeg. Det vil si, Outlook har en siste versjon. Hvorfor det? Jo, for Outlook i ny versjon er mye bedre enn Outlook i en gammel versjon. Dramatisk mye bedre. Så det er villig til å skifte. Men hvorfor vil ikke skifte når det gjelder Word? Jo, fordi at jeg er vant til dette brukergrensesnittet her, og det Microsoft laget et helt nytt brukergrensesnitt. Hvorfor laget Microsoft et nytt brukergrensesnitt? Jo, de spurte de som brukte 2003, hva savner du i 2003-versjonen av Word? Og 80% av det folk nevnte, det var det allerede. Men det var altså skjult i brukergrensesnittet. Så sa Microsoft, vi lager et nytt brukergrensesnitt for dumme brukere, slik at de finner frem til de funksjonene som er der. Men for de som er profesjonelle, så er det en ulempe. For det første får du en endring, som i seg selv er en kostnad. For det andre er brukergrensesnittet mye mindre kompakt. Det tar mye mer plass på skjermen. Du får mindre plass til data. Brukergrensesnittet tar en større del av skjermen. Så derfor så har jeg ikke vært villig til å skifte, og jeg håper nå jeg klarer å komme frem til pensjonsalderen med å bruke den her. Det jeg ikke forstår helt,
hvorfor ikke du kunne få velge. De kunne sagt til meg, hør her, vi har en helt ny versjon, vil du ha gammelt brukergrensesnitt eller nytt brukergrensesnitt? Det ville jeg synes ville vært den beste ideen. Problemet er at det Microsoft ikke har forstått, det er at transparens er viktig. Når vi bruker et verktøy, ofte blir det usynlig. Bil, sykkel og dataprogrammer. Når jeg sykler, så tenker jeg ikke på, oi, nå må jeg huske å legge mitt over til høyre, eller så dette jeg, og så må jeg svinge til venstre, eller så dette jeg. Det er en helt naturlig del. Har du lært det en gang, så kan du det. Det har noe med å forstå balansen og ideen med sykkel. Bil er jo imponerende. Nå i sommer har jeg kjørt mange leiebiler. Du setter deg ingen leiebil, du vet ikke hva som er bil det engang. Og så starter du opp å kjøre, og stort sett finner du det meste, vindusvisker, av og til litt problem med lysbrytere. For disse her folkevognene har en sånn bryter helt der borte, så du må sette på for å få lyset på. Så det, jeg kjører nok gjennom noen tunneller før jeg endelig finner lyset. Men stort sett så går det veldig bra å kjøre en bil. Noen har automatgir, noen har manuellgir, det går greit. Så det er en standardisering. Fordelen med det er at du kan bruke hjernekapasiteten på noe annet enn å forholde deg til verktøyet. Jeg bruker Word for å skrive. Kan jeg konsentrere meg om innholdet, struktur, setningsbygging, valg av ord. Og så legger jeg på layout og finesser og velger forskjellige kommandoer helt sånn i bakgrunnen, uten å tenke nøye over det. Hvis en kommando er flyttet fra et sted til et annet sted, så klikker jeg der, så finner jeg ikke kommandoen, så må jeg begynne å lete. Den letingen er kostbar, fordi at nå glemmer jeg det grunnen til at jeg klikker på den kommandoen, glemmer hva jeg har på å skrive. Jeg blir forstyrret i prosessen min. Så det vil ta lang tid før det blir helt fortrolig med et nytt brukergrensesnitt. Og det er klart, hadde den nye verden vært mye bedre enn den gamle, så måtte jeg bare tatt den kostnaden. Men problemet er at det er ingen forskjell mellom Word 2003 og Word 2010. For de aller fleste formål er de identiske. Det er til og med det mangler i 2003. Det første jeg gjorde når det nye versjonen kom var, er de manglende fjernet, men de er fortsatt der også. Det er noe med oppløsning og sånne ting som av og til er litt interessert i å gjøre. Så kostnaden vi går fra 2003 til en ny versjon er stor. Jeg ser ikke noen gevinst med å ta den kostnaden, så jeg kjører på gammel versjon. Nå kan du si til Microsoft forsvar, så er gammel versjon kompatibel med nye. Jeg kan lage docx-filer, jeg kan lese docx-filer. Klart, hvis ikke du kunne gjøre det, så vil du ha et problem. Men du konverterer automatisk. Så Word som jeg bruker hele dagen, veldig mange ganger, så jeg blir virkelig god å bruke, så jeg bruker uten å tenke meg om, der vil det være en dramatisk kostnad ved å skifte system. For de andre, sånn som Outlook, er ikke noe farlig. Ny teknologi gir oss nye bruksmåter. Men denne overgangen her gikk veldig enkelt. Hvorfor det? Jo, fordi at en mobiltelefon, i hvert fall i de første utgaver, var identisk med en vanlig telefon, bortsett fra du hadde ikke den ledningen der. Så du tok vekk en begrensning. Altså tok det ikke lang tid før folk brukte mobiltelefon. SMS, veldig enkelt å innføre, tekstbasert, enkelt, tilgjengelig for de fleste. HTML for å beskrive layouten på websider, lett å innføre, det var noe nytt, men enkelt og fleksibel, tilgjengelig for mange. Du kunne også si view source, så kunne du se hvordan kildekoden så ut for HTML, så du kunne lære av det. Når jeg skulle lage websider for høyskole i 1994, eller 95, jeg husker ikke helt, så hadde Dagbladet nettopp kommet på internettavis, og de hadde sikkert brukt sånn grafiske designer for å lage en flott avisside. Da tok jeg hele strukturen fra Dagbladet og brukte den, men jeg tok vekk der det stod Dagbladet, så skrev jeg høyskole i Molde i stedet for. Men alle sånne linjer og rammer og den måten de valgte på. Og det var tilgjengelig, for det lå der i HTML-format, så du kunne bare klippe det ned og laste det ned. XML,
Det er en standard. Det er en måte å lage en standard på. Det krever standardisering. Da går det tregere. XML har ikke fått den betydningen mange trodde. Altså HTML, ideelt for å skrive layout på en webside. XML går lenger. Her kan du skrive strukturen på en webside, eller strukturen i et dokument, eller strukturen i en datarekord. Så skal vi overføre data fra en maskin til en annen. Da er ikke det duger. Da duger det. Men problemet er at XML er relativt komplekst. Og det som ofte brukes i dag i stedet for, som begynner å komme inn, det er noe som heter JSON. Det står for JavaScript Notation. Hva er det ordet står for? Et eller annet. JavaScript, et eller annet. Dette er et mye enklere format enn XML, men det er for også for å overføre data mellom datamaskiner. Så veldig mange mobile løsninger bruker JSON. Object Notation, ja, kanskje. Noe ny teknologi krever at vi lærer nye bruksmåter. Mange sa, oi, nå kan du legge inn bilder og film i rapporten din. Nei, da kommer det til å bli mye brukt. Er det mye brukt? Nei. Hvorfor det? Jo, for teknisk er det lett å legge inn et bilde i en rapport. Men vi har ikke kompetanse med å bruke bilder og film. Vi har 5000 års erfaring med tekst, og så har vi 10 års erfaring med bilder og film, i hvert fall vanlige folk, så det tar lengre tid. MMS, og søkte nettkommet til det nå og lanserer med brask og bram. SMS var mer en ulykke. Altså det ble brukt, det var jo noe som teknikeren lagde for å kommunisere seg imellom. Og så ble det veldig mye brukt av kundene, og både nettkommet til det nå var overrasket over at det ble sånn bruk. Jeg har aldri markedsført, jeg har aldri tenkt det skulle være et produkt. Så lagde de MMS, og de markedsførte veldig sterkt, altså muligheten til å sende små bilder, aldri vellykket. Problemet var nok at bildene var små, telefonene var ikke helt egnet for å vise dem, og i dag så er det egentlig ramlet ut, for nå bruker vi heller internettmulighetene, sant, til å legge på Facebook eller Instagram, eller sende bilder som mail eller andre ting. Interaktiv TV har aldri slått an i Norge, men det hadde det i USA. Toveis TV, altså. I USA har de mange sånne programmer for å selge produkter, så kan du ringe inn og bestille. Og ideen med interaktiv TV, så kunne du bestille via telefonen din automatisk. Det var også sånn mellomteknologi, forsvant i dag. Man så på det som en, liksom neste generasjons TV, men det kom aldri. Hvorfor ikke det? Jo, fordi at internett kom i stedet for. Så noe ny teknologi innføres lett. Annet er det vanskeligere med, spesielt der vi må endre rutinene våre, og der vi må lære noe nytt. Mobil, telefon til mobil, det var det samme greia. Vi måtte slå et nummer på telefonen, vi måtte taste et nummer her, men ellers var eneste forskjell at den ledningen var forsvunnet. Du kunne nå ringe fra hvor du ville. Bare fordeler, ingen ulemper, klar overgang. I veldig mange typer utstyr så er det fokus på funksjoner. Men det kan hende at det blir litt sånn overkill. Det er ikke alle som er interessert å sette seg inn i alle mulige nye funksjoner. Du kjøper en ny smarttelefon, og hvis det er din første, så er du kanskje interessert å lese bruksanvisningen og lære deg å bruke den. Men hvis det er den tiende smarttelefonen, så er du kanskje ikke like entusiastisk. Og jeg tror kanskje at Apple møter det problemet nå, at de første smarttelefonene de laget, de første iPhone, det var noe nytt og revolusjonerende. Og nå selger de iPhone til kunder som er litt mer rutinerte, og da hender det at det ikke er sikkert at du er villig til å betale 3000 kroner ekstra for å få den siste iPhone. Da kjøper du heller kanskje en koreansk eller kinesisk modell som er mye billigere, som har stort sett det samme. Så det er problem for Apple å holde koken oppe. På PC er det blitt et problem, fordi at en PC er blitt en commodity, altså en standard ting.
Du går ikke rundt og skryter av at du har en ny PC, at du har ditt og datten. Jeg føler at det der, det er noe sånt, det er kanskje min tiende bærbare PC. Og det er et produkt du må ha, men akkurat hva slags type du kjøper er ikke særlig interessant. Så smarttelefonmarkedet, det har vært noe sånn nyhetsskapende til nå, men det kan hende at i neste fase så blir det en sånn commodity-standard-ting. Bil er kanskje litt annerledes, for bil har et design-aspekt i større grad enn det en mobiltelefon har. Jeg må si når jeg skal kjøpe nye ting, det er ofte kvier meg for å måtte bruke tid på å lære å bruke det. Jeg er veldig glad hvis jeg får et nytt kamera som kan brukes akkurat som det forrige kameraet. For jeg synes det er en jobb å sette seg inn i hva du skal lære å bruke ting. Jeg synes det er veldig greit at jeg har en bil uten LCD-skjerm. Jeg har veldig liten lyst til å få en ny bil med tusenvis av ting jeg må sette inn og drive med setting. Jeg hørte noen sa en ny Volvo nå. For å oppdatere kart, så må du laste kartet ned på en stikke, en sånn USB-stikke, så må du sette den inn i den nye Volvoen. Og så tar det 2,5 timer å laste opp kartet fra den memory-stikken, og da må bilen gå, eller du må lade. Så du må sitte ute i bilen i 2,5 timer. Uff, tenker jeg, er glad jeg ikke har en ny Volvo. Så problemet er at med alle disse nye duppedittene, så må du lære noe nytt, og du må initialisere det og holde orden på det. Og det, jeg vurderer det som arbeid, og jeg vurderer det som kjedelig arbeid, og så i tillegg er det ulønnet arbeid. Jeg kan bruke tiden min til artigere ting. Standardisering kan hjelpe, men det er ikke så mange som har lyst til å utvikle standardprodukt. En løsning det er å tilpasse til grupper av brukere. Altså, jeg viste en avansert kalkulator her i sted, men du trenger ikke kjøpe den hvis du skal regne pluss og minus, da kan du kjøpe den her. Men det som jeg mener de burde gjort i veldig mange av de produktene jeg kjøper, du burde hatt en sånn simpel modus. Jeg har en kompis som har en sånn Kia-bil, og den har sånn justering av vindusvisker-knapp. Og han trodde det var, hvis du skrur på den, så justerer du hastigheten på vindusviskeren, men uansett hva han skrudde, så gikk vindusviskeren like sakte. Så viser jeg at den knappen der ikke får justere hastigheten på vindusviskeren, den er for å justere følsomheten på regnmåleren. Så hvis det regner, så kan du si at hvis det regner litt, så skal han gå fort, eller sånn at du kan stille inn hvor fort den skal gå i forhold til regnet. Så kanskje hvis du kjøpte en Kia, så burde bilforhandleren spørre deg, vil du ha den her i simpel eller advanced? Og hvis du får simpel, så vil den bryteren styre hastigheten på vindusviskeren, og hvis det er advanced, så styrer den følsomheten på regnmåleren. Så for de som gidder å lese bruksanvisningen, så er den siste sikkert best, men for de som ikke gidder å lese bruksanvisningen, så er det krøkk og ikke du kan stille den hastigheten. Så jeg vil gjerne ha simple mode og velge mer avanserte ting. Og når jeg nå holder på å utvikle et sånt mobil enhet for en varme- og badrørleggerkjeden, så har vi sagt akkurat det her. Levere standard som en enkel enhet med bare basisfunksjoner, men så kan du gå på advanced, og så kan du få mer. Og noen rørleggere vil sikkert aldri gå til advanced, og noen andre vil gå til advanced første dagen, men det er greit en individuell tilpassing. Mye av sånt utstyr kan tilpasses via PC eller andre med trådløs kommunikasjon til produktet, kamera, bil osv. Så selv om denne begrensningen i taster, så kunne du tenke deg at tilpassing kunne skje via et bedre grensesnitt. Her er et eksempel. Jeg har en sånn Garmin-navigator. Og igjen, jeg er ikke interessert i å bruke masse tid og lære å bruke denne. Jeg bruker denne for å finne ut hvor jeg er, og så får jeg trekke posisjoner så jeg kan lage det etterpå og ta det inn i et kart. Så jeg trenger egentlig 2 knapper på denne her, men den har 50. Og når jeg skal finne de 2 knappene jeg er interessert i, så må jeg spole til å finne de. Det som er feil er at de som lager den her, de har holdt på med det her i mange år. Og så har de brukt masse tid og krefter til å lage en ny knapp. Og tenker du, nå må vi vise folk har gjort noe nytt, den legger vi på framsiden, på første siden.
Men så er det mer brukervennlig og tenkt. Når du starter oppgaven så får du en 6 knapp. Her har du de 6 viktigste knappene. Og så kan du gå videre til de andre, eller trykke advanced og gå til de andre. Så poenget er, her får du masse ting du egentlig ikke trenger først. Alle de avanserte tingene de har bygd inn. Og jeg ser jo akkurat samme feil selv. Hvis jeg skal demonstrere et produkt jeg har laget, demonstrere kjerneideen i produktet, nei da, jeg demonstrerer det jeg laget i går. Det som sannsynligvis ikke virker like godt, og det som er ganske sært. For det føler jeg som at, nei, jeg har demonstrert det mange ganger. Det er selvfølgelig helt feil. Du må tenke, her er en bruker som aldri har sett dette produktet før. Hva er det aller viktigste dette produktet? Så demonstrerer du det. Han trenger ikke vite hva du laget i går eller i forrige. Det siste nye du tenkte på, det er totalt uinteressant. Du må gå på basistingene. Og det samme gamen her, når du startet den første gangen, så kunne du sagt, vil du se alle mulighetene, eller vil du kjøre den i simpel? Jeg vil kjøre den i simpel. Og da har du helt enkle ting. Ja, så de som utvikler vil gjerne vise hva de nettopp har gjort, og det gjør at de blir for kompliserte å bruke. Det er greit nok hvis du kjøper en sånn. Jeg har en fyr jeg kjenner, og han har en sånn og kjøper den siste nye hver gang, og har lest alle bruksanvisningene, og er veldig interessert i det her, og kan alt. Men jeg er ikke interessert i det. Jeg vil ikke bruke tiden min på å lese bruksanvisningen. Jeg vil bruke den her som noe putter opp i sekken min, og forteller meg hvor jeg har gått. Et problem som de som lager produkt har da, det er at vi velger et behagelighetsnivå. Altså, vi begynner å bruke tekstbehandling, vi taster vei, og så oppdager, oi, denne her nye Worden kan brukes akkurat som min gamle skrivmaskin, og så setter du i et skrivmaskinsnivå på denne her. Det kan hende det er behagelig for deg, kanskje skal du bruke den bare til å skrive litt, da er alt greit. Men det kan hende at du skal bruke denne Worden til å lage mer komplekse dokumenter. Og da kan det hende du arbeider på dette lavet aktivitetsnivået mens det er mulig å komme opp. Så derfor så forsøker de hele tiden å fortelle deg med tip of the day og ved hjelp av kurs og andre ting og løfte deg opp på et høyere nivå. Og det er klart, er det et produkt du bruker sjelden, sånn som min bruk av den Garmin, så er jeg veldig fornøyd med å være på dette lave nivået her. Men det er helt greit at over tid, hvis jeg bruker Garmin min med de 3 knappene som jeg bruker hele tiden, så kunne de fortelle meg etter gått en måned og to, at vi ser du ofte gjør sånn, har du sett på denne muligheten her? Sånn kunne du gjort. Et sånn tip som kom av og til. Og Microsoft er også sånn tip of the day og andre ting, for å løfte brukeren opp. Men klart, hvis det her er et program du skal bruke mye, og spesielt i jobbsammenheng, et tekstbehandlingsprogram, tegneprogram, et regneark, da lønner det seg å heve deg til høyere nivå, slik at det blir mer effektivt. Og en mulighet til å gjøre det på, det går på kurs. Men det er dyrt og tar tid. En annen måte å gjøre det på, det er at du selv utforsker nye knapper og ser på muligheter. Så jeg har vært gjennom alle knappene i Word. Hvis jeg en dag ikke har noe å gjøre, så forsøker jeg alle funksjonene. Og så er noen av de som jeg finner ut av, mail merge for eksempel, der du kan koble et brev til en adresseliste. Så tenker jeg, det her var jo artig, men det kommer jeg aldri til å få bruk for. Men så er det ting som du oppdager, oi, det her var jo artig, det her får jeg bruk for. Og så begynner du å bruke det, og da kan du det. Så det er veldig viktig at man unngår å havne på et for lavt nivå. Det er selvfølgelig som sagt ut fra hva slags type utstyr, hvor ofte du skal bruke det. Feil har vi problemer med. Hvorfor trenger denne bilen hjelp? Vel, i gamle dager så vil du si, oi, tom for bensin, feil på motor, flatt batteri. Men i dag så kan det hende at feil på datamaskinen. Så bilen gjør en diagnosetest når han starter. Og flere ganger har jeg opplevd, ikke min gamle Honda, men kjæresten sin Peugeot, nekter å gå, fordi det er en annen softwarefeil. Og da vil jeg gjerne ha det som kontroll alt elit. Men siden Peugeot mener at det aldri skal skje sånne feil, så har de ingen måte å håndtere sånne feil på. Men av og til så skjer det sånne feil. Og så må du ringe NAF, og så har de den oppe på et lasteplan, så kjører de den opp i Årdalen til Peugeot der oppe, og som det de gjør, det er resetter programvaren, de trykker kontroll alt elit, og så virker bilen. Og så sier jeg, men hva hvis det var langt opp på fjellet og det her skjedde? Sant? Det kan jo være alvorlig, det kan jo være langt til folk. Det
kan være iskaldt, kommer ned til bilen etter en lang tur, og så vil ikke bilen gå fordi det er en softwarefeil. Det viser seg at smartere biler, litt dyrere biler, og i dag etter hvert tror jeg alle biler, de kan kjøre i en sånn safe-modus. Altså, hvis de finner ut at det bare var en ren softwareglipp, så restarter de å kjøre. Men hvis det er noe som ikke stemmer, sant, de får sensoren til bremsen eller et eller annet, ikke gi et fornuftig signal, så får du lov å kjøre i sånn safe-modus, det vil si så lenge du holder deg under 40 km i timen, og en del andre begrensninger på kjøringen. Det kunne vært en alvorlig feil, det kunne vært en lekkasje i bremsesystemet som sensoren oppdaget. Men som oftest er det bare en feil på sensoren. Men de tillater deg da å kjøre med sånn forsiktighetsregler. Det høres mer fornuftig ut. Det er jo en del nye enheter, ja, for eksempel telefoner der du ikke kan ta ut batteriet. Det er jeg veldig skeptisk til hvis det ikke er en reset-knapp. Jeg har en sånn en Samsung Galaxy, og av og til så låser han seg, så eneste måten å få han opp igjen, altså telefonen er på, men skjermen er svart, han reagerer ikke på noen knapper. Hva gjør jeg da? Ta ut batteriet, sette inn batteriet, starte den på nytt igjen, og alt virker. Så hvis du har en telefon med fastlåst batteri, så må du pokker ta med å ha en reset-knapp på telefonen, eller så må du levere den inn de gangene det skjer, og av og til skjer det. Jeg tror det har et eller annet hvis to ting skjer samtidig, med litt uheldig sammenblanding, så låser han seg. Han henger på et eller annet. Akkurat så PC-nivået henger seg av og til, og det skjer, i dag skjer det veldig sjeldent, men det skjer av og til, og da er det greit med en sånn reset-mulighet. Helt til slutt så skal vi se på feil i programmer. Hus og broer dette sjelden ned. Det er analoge innretninger. Og klart at hvis snekkerne holder på å sette på noen bjelker oppe på huset ditt, og så roper kompisen, nei, nå kom ned og ta en kopp kaffe, og så glemmer han å slå i siste spikeren, så detter ikke huset ned. Hvorfor ikke? For det er allerede alt for mange spiker der. Den siste spikeren var redundant. Hvis de slipper opp fra armeringsjern når de holder på å bygge en betongblokk, og så tenker de, ja, vi setter inn det ekstra jern i morgen, og så glemmer de det, no problem. Det er allerede tre ganger så mye armeringsjern i sånne betonghus som det trenger å være der. Men i digitale innretninger annerledes, norske banksystemer er ofte ute av drift, gjerne i flere dager. Store telefonsamtaler i USA er ute av drift i mange timer. Det skjer ikke ofte, men det har skjedd. I New York, for en del år siden, så var hele nettet ute av drift i 8 timer. Jeg tror det var i 2008. Og det har ikke skjedd siden de første telefonsamtalene kom der på slutten av 1700-tallet, eller 1800-tallet. Så i 100 år så gikk det her rimelig bra, inntil man kom med avanserte dataløsninger, da klarte man å lage en feil som slo ut hele nettet. Og feil er selvfølgelig at i dag så er ting sammenkoblet. Så det som skjedde i de telefonnettet i USA var feil i et program på en maskin, førte at den maskinen sendte ut mange feilmeldinger. De andre maskinene ble da opptatt med å montere feilmeldinger, fikk ikke tid til å ta seg av telefonsentraler, og så datt hele greien ned. Adriana-raketten her eksploderte under oppskyting. Det er ikke helt sant, altså han tok feil kurs, og da trykket de på en sånn eksploder-knapp, så ikke han skulle dette ned i hodet på noen. Grunnen til det var konverteringsfeil mellom 16-bit og 32-bit. De hadde et gammelt 16-bit-system, og så hadde en ny 32-bit-maskin ombord, og så var det en konverteringsfeil som de ikke hadde oppdaget. Så det skjer feil, men problemet med data er at en marginal feil i et program kan knekke hele programmet. Mens en marginal feil her har ingen betydning. Så det gjør vi at vi lever i en noe mer usikker verden. Ja, det her tar vi neste gang. Da setter jeg en stjerne her, så vi kan komme tilbake til det her. Ja, det får jeg selvfølgelig ikke gjort. Og da tenkte jeg, skal vi se neste gang, det blir neste mandag, da skal jeg se hvor gjennomgår den øvingen dere gjorde. Det blir ikke noe på torsdag? Nei, torsdag er det øving, altså i auditoriet. Jeg bruker torsdag bare hvis vi må kutte ut en av de andre timene. Ja.